V65-spill til bier, og forholdene de er herlige som de har vært de foregående dagene også. Det er også sesongåpning på Øvrevoll i dag, Jørgen. Kanskje best å la de på Øvrevoll ta seg tipsene ditt, og så kjører vi tipsene til bier her nå. Ola Jakobsen, han hjelper oss der etter hvert. Ja, det skal vi komme mer inn på Øvrevoll etter hvert. Nå først bier i løpene, og dine spalter ditt. Fem Erling, en banker i V65-3. Han debuterte sist, og han ble ikke bedre enn nummer to, men han gikk fint. Han gikk veldig bra. Jeg liker egentlig ikke å spille banker på såpass urutinerte hester, men jeg har fulgt litt med på Erling. Jeg så prøveløpet hans, så der så han veldig bra ut. Det virker til å være voldsom fart i denne treåringen til Geir Kiele, og han gjør et toppløp i debuten her. Det var bare en hest som var rett og slett for god. LD Odin holder unna til slutt, men det går voldsomt fort de siste 500 meterne, og de lander til slutt på en 1.30-tid her. Jeg har ikke klart å finne ut noe særlig info om de andre som gjør at vi skal dra fram dem. Så fem Erling med det han viste i debuten her. Det er klart det er en urutinert hest, men går han feilfritt, så tror jeg at han er ganske så overlegen, disse hestene her i V65-3. Ja, en banker noterer vi også i V65-3, og så et lås da, i V65-1. Statsbrag, den er stor favoritt, 75%. Du har lyst til å doble med Tyrehera som galopperte sist. Jeg synes vi må doble her. Seks Statsbrag har fått to løp i kroppen og var meget god i sin årsdebut, og fulgte opp med et veldig godt løp sist, og dette er en hest som jeg liker godt. Han har fine kvaliteter, han er rask, det virker til å være bra styrke i hesten til Per Vattemo, og innsatsen sist er jo ikke noe å si på, for han danser unna til helenkel seier her, så Statsbragd, det er en riktig favoritt, men han er kun 4 år, han har kun gjort 8 starter i karrieren, og 4 år gamle nummer 5 Tyrehera liker jeg egentlig godt. Sist så ble det galopp, det er ikke noe sånn voldsomt gode bilder på hesten da, men hun var veldig godtgående før denne galoppen, og så egentlig ganske fin ut bak i haven der, så jeg føler at det er såpass kapasitet i Tyrehera at varmer hun fint, så er vi nødt til å doble med 5-6. Ja, spennende det mot den store favoritten i V65-1. Og så har vi et objekt i den femte avdelingen, 6 Lucky Strongbow, som avsluttet bra etter pause sist. Hvordan synes du det så ut? Ja, det så veldig bra ut for Lucky Strongbow sin del. Her kunne man egentlig dratt fram flere hester, men jeg velger å dra fram Lucky Strongbow, som kommer lengst ut i banen sammen med Erik Høytom, satt innvendig sist, og det ble kun en rask siste 400 meter, men jeg synes inntrykket på han var veldig bra. Det er egentlig en bra hest i grunnlaget, og nå har han fått ett løp i kroppen, kommer til mål med full fart i kassa, og Eirik Høytomt, han vinner løp stort sett hver eneste dag nå, så 6 Lucky Strongbow med et løp i kroppen synes jeg må regnes tidlig i et vidåpent løp. Her kan det dukke opp ganske så mye, og jeg anbefaler å strø på litt i den femte avdelingen. Med nummer 6 Lucky Strongbow som objekt i løpet, veldig bra det. Jørgen, V65-spillet må være levert innen 18.55, sendestart her på kanalen er 17.45, da med Øvrevoll som første destinasjon, løp 1 der, 18.15, som også er starten på V5-spillet. For de som ønsker å spille V64, så er det Umeå og RD2 som gjelder fra 19.30. Vi ønsker lykke til med spillet.